Jeg heter Roger Harkestad, jeg er konsernsjef i Tide. Tide er jo Norges nest største busselskap. Totalt sett så har vi i Tide nesten 1500 busser, og vi har nesten 3000 ansatte. Hver eneste dag så frakter Tide faktisk en 250 000 mennesker. Sjåførens jobb akkurat er uvurderlig for oss. Ja, for bussjåfører så er jo Tide en god arbeidsplass. Du har en trygghet i jobben din, det er et godt arbeidsmiljø, ordnet arbeidsforhold. Vi er ute etter gode sjåfører. Vi trenger dyktige sjåfører som liker jobben sin, som tar ansvar. Det beste det er kollegaene og arbeidsmiljøet, uten tvil. Det som er viktig for meg det er at folk har det godt på jobb. Det er jeg veldig opptatt av. Det er at vi skal ha det trygt og godt på jobben vår, og så ha den kompetansen vi trenger for å utføre arbeidsoppgavene på en ordentlig måte. Det beste med å være i Tide, og for min del som startet som bussjåfør, må være å treffe forskjellige typer mennesker og ha dagens utfordringer. Ingen dager er like. Sånn, i teamet mitt det er 10-6 sjåfører som er den nærmeste leder for dem. Så de må føle det at jeg står bak dem, og hvis de trenger så jeg støtter dem. Møte mennesker, møte passasjerer og få smil og nikk tilbake igjen. Veldig kjekt å komme på jobb. Jeg gleder meg til å komme på jobb hver eneste gang. Alle sier hei til hverandre, alle snakker med hverandre, både nye som gamle. Hvis jeg skal på jobb, så kommer jeg gjerne en time før og får drikke kaffe og tyte med kollegaer. Og gjerne bli igjen etter arbeidstid, på grunn av det sosiale.